faktisk. Martin, hva heter bakeriet ditt? Det heter Kidebrøk. Ok, nå fikk vi en gave fra Martin, og det brød heter? Det heter svett og brød. Ok. Ok. Fantastisk. Som er laget på kjorddeig. Og det er sånn langfrem. Hvor lenge? Flere dager? Det ble laget i går, så ble jeg stekt i dag. Så det er det en dag. Og så laget deg.